Jeg ble fortalt hele tiden at dette må du ikke snakke om. Og jeg har holdt kjeft. Det å lage petroleumlovgivning i et land som ikke har peiling på olje, var ikke så lett. Jeg jobbet for et internasjonalt oljeselskap som hadde monopolkonsesjon for hele Irak. Jeg var ansvarlig for planlegging av hele produksjonsanlegget. Vi klarte å øke produktiviteten med opp til 40%. Det var veldig spennende. Mitt tredje barn var født med cerebral parese. Vi klarte ikke å få behandling i Irak. Min kone var norsk, og det var ikke spørsmål om å gjøre noe annet. Vi måtte forlate Irak. Det var en desperat tiltak å reise. Jeg hadde ingenting, absolutt ingenting. Jeg hørte at folk begynte å lete etter olje i Nordsjøen. De hadde nettopp begynt på norsk side. Da kom jeg til Norge 2 uker etterpå. Datoen var 28. mai 1968. Det eneste alternativ jeg hadde på det tidspunktet til å jobbe, var å lære å kjøre drosje. Så jeg tenkte, hva kan jeg gjøre? Så jeg gikk til regjeringsbygget. Og da sendte de meg opp til 7. etasje. Oljekontoret het det. De var veldig ærlige, og de sa at de hadde ingen ekspertise. De var interessert i meg, fordi jeg hadde akkurat den ekspertise som de trengte. Og da forstod jeg at de hadde truffet olje. Og jeg må beklage og si det rett ut. De var ikke forberedt. Så de spurte om jeg kunne vurdere betydningen av dette funnet som Philips hadde gjort. Min beskjed til dem er at dere må forte dere og lage lover og regelverk. Og så må dere skape statlige institusjoner som passer på at oljeselskapene følger lovene og regelverket. Et år etter min rapport, ikke mer, så boret Philips en brønn i Ekofisk som overbeviste både Philips og verden, inklusiv Norge, at Norge står overfor enorme olje- og gassrikdommer. Denne dagen kan bli en merkedag i vår økonomiske historie. Da ble alt forandret. Det var hastverk. Det som jeg fortalte ble trodd. Norge var heldig fordi de etablerte et skikkelig grunnlag etter min desperate forsøk på å fortelle at de må gjøre det nå. De har ikke tid til å miste.